De neste dagene så skal jeg ta turen ut og se etter ugler. Jeg har også vært ute på Tivoli-leik et par ganger nå, og skal ut et par ganger til. Været har vært skiftende, mye vind, og det liker ikke denne tiden. Men det er meldt fint vær og roligere neste dagene, så jeg skal prøve meg på ugla I dag. Tivoli-leik I morgen. Tivoli-leik dagen etter der. Og så kanskje en orrfugl. Uansett så er jeg lei å høre på meg selv. Så ja, jeg kommer bare til å vise noe film. Så kan dere kose dere med litt natur. Og så blir det en litt annen type video. Men nyt naturen. Og se hvordan det å være på leik. Og være litt ute I skogen. Tipper det blir ganske bra. Følg med. Eller rett og slett, vi prøver snurrfilm.